Nok en gang er det gledens dag her på Gompens Auto. Vi har fått inn vår ikoniske ID-buss. Så bli med meg, så skal vi ta en runde rundt bilen. I føremiljøet på ID-buss har du to separate forsetter med armlene på begge sider. Setene kan justeres både frem og tilbake, opp og ned. Her har det skjedd veldig mye siden gamle T1 som står her borte. Den nymoderne, du har alt du trenger inne på infotainment-skjermen her. Girvelgeren til bilen sitter på rattstammen, så det er veldig enkelt å håndtere. Og best av alt, du sitter høyt og har fullstendig kontroll på det som skjer rundt deg. Hvis vi beveger oss bak i baksetene, så ser du her skyvedører på begge sider. Det er standard på bilen. Her har du enormt god beinplass. Så med mine 187 cm, så sitter jeg utrolig godt. Her er det bare å flekke opp dette bordet, og her har du plass til en kald eller varm drikke, hva du foretrekker. Hvis vi ser på seteradet her, så kan den justeres separat. Du har en 60-40-deling. Setene kan justeres frem og tilbake. Alt ettersom hvor lange bein du har. Beveger vi oss videre til bagasjerommet her. Så ser du her at du har enormt god plass. Så her er det plass til en både liten og stor mann. Du har 1121 liter i bagasjerommet med baksetene stående i den stillingen. Hvis du legger ned baksetene, så har du totalt 2205 liters bagasjerom. Så der får du plass til både telt og campingutstyr som ikke ligner grisen. Så hvis du trenger mye plass, så er dette bilen for deg. Han leverer selvfølgelig også med tilhengerfeste. Ryggekamera er standard. Bilen er perfekt, og det er du også. Velkommen til Gompens Auto.